Kan se, fuglefelle her. Fuglefeller, ja. Ja, dette her virker som en fin måte å få tak i fugler til reservatet ditt. Og så er det selvfølgelig hvordan preparere en fugl. Hello! Ah, på tide å bli mett. Skal vi se, Wingspan. Du er en fugleentusiast. Ja, det smaker virkelig godt. Forskere, fuglekikkere, ornitologer, det er riktig ord. Og samlere. Søker etter å utforske og tiltrekke de fleste beste fuglene i ditt Oi. Jeg har litt feil idé om hva dette spillet handler om, tydeligvis. Neida. Dette er Wingspan, og som du ser, så er det vanvittig flott å se på. Kjempefine illustrasjoner på alle disse fuglene. Alle tegner og det finner i samme stil på de fleste fuglene. Flotte egg i påske, eggfarger. Fargene er helt uvesentlige, men de er der likevel. En kjempefin boks til å ha kortene på, som du skal trekke på. En vanvittig stilig fuglematkasse for terningene. Det er sånn, ok. Og kjempe... Ok, de boksene her, det er geekboxes. Det er ikke de som følger med. For de som følger med, de er litt sånn motsatt. Hvor lokket er like høyt som det skulle vært innhold i. Det er nesten sånn at du må snu de opp ned og så ta det. Det virker ikke intuitivt. Men reglene er til og med sånn i lin. Altså, det er sånn... Skikkelig tjukke ark og finish, det var deilig å ta på. Akkurat som alle kortene også. Altså, alt av komponenter er topp kvalitet. Så er det ingenting å si på det. Men, du ser her, jeg har satt i gang med en solo-utgave av Wingspan, som da støtter for 1-5 spillere. Og solo-utgaven er typisk det som er fra Stormwind Games, det er at de har sånn automa-dekk som du stokker, og så skjer det ting utifra hva de kortene sier. Så dette er da mitt fuglereservat. Her skal jeg samle fugler på både skog og eng og vann eller sjø. Og det gjør jeg med å bruke 1 av 4 handlinger per tur. Så du har flere sånne handlingskuber. Og for å gjøre min tur, så velger jeg å spille et kort. Hente mat, legge egg eller trekke et kort. Når jeg velger en handling, sier jeg samle mat, så tar jeg bare kuben på det første ledige feltet. Og så får jeg 1-2 terninger fra fuglekassa. Og kan hive et kort og få en 3. terning. Så går kuben dit, og hvis den her var brun, så kunne jeg gjort det, men det er den ikke. Den er brun, så der får alle en makk. Det står her. Og så neste brun, da gjør den også hvis jeg vil. Og så stopp. Der er det. Sånn funker hver eneste handling. Å spille et kort, da legger du bare et kort på et ledplass. Betaler det som står der, og du må selvfølgelig matche det som står der. Betaler eventuelle egg, og det er det. Nå kan du nesten alle reglene i spillet. Bare nesten da, men det er i hovedsak hva du gjør. Ja, du har jo 4 valg på din tur. Og det er jo ganske greit, ikke sant? Men det er jo 4 vanskelige valg. I første runde så har du 8 handlinger å utføre. 8 handlinger å gjøre her, blant de 4. Og i neste runde så har du bare 7. Og så i tredje runde så har du 6 turer. Og i siste runde så har du bare 5 ting å gjøre. Og så er spillet ferdig. Så det er ganske kort tid å bygge opp din motor. Men det er det her, motoren din, som betyr noe i spillet. Det er egenskapene på dyrene dine, og hvor du legger de, som betyr noe, og rekkefølgen ofte. Så dette er den motoren du bygger, som, eller kombomaskinen vil jeg kalle det, som bestemmer om du kommer til å vinne eller ikke, eller får masse poeng. Interaksjonen i spillet, det er å trekke et av de 3 kortene som ligger her. Og hvis du trekker et av de, så kommer nyttet og erstatter det når din tur er ferdig. Og omtrent der stopper interaksjonen mellom spillerne. Du har også sånne avslutningsmål som sier at hvis du har flest av noe, så får du mest poeng. Og de målene skifter fra runde til runde, så du kan planlegge litt der. Alternativt kan du spille med å få poeng for x antall ting som alle har. Da får alle like poeng, og det er ikke noe sånn mest av minst av. Så det er litt mindre konkurranse på akkurat det. Ellers er det noen sånne kort som sier at hvis en annen spiller legger egg, så får du også et egg. Og så er det noen kort som sier at gi alle spillerne et egg. Eller gi alle spillerne et kort. Altså, veldig, veldig, med en bonus enn det er interaksjon. Så eneste interaksjon her, det er de kortene som ligger der, og bonusrunde der. Her er et eksempel på hvordan du kan få poeng i slutten av runde. Her er det antall fuglekort i skog. Ok, den som har mest går der, den som har nest mest går der, og så videre. Hvis det er likt, så havner dere likt. Og det er en sånn kjedelig tiebreaker at det deler på poengene og runder ned.
Så det er veldig stor variasjon her, siden du kan snu alle brikkene opp ned og andre rekkefølge, og det er flere brikker igjen i eska. Ellers, så er den andre siden, da får du poeng enkeltvis for alle de tingene som matcher her. Så her får du maks 5 poeng da, med sånn 5 poeng av denne, 5 poeng av den, 5 poeng av den. Så det er en litt sånn kjedeligere måte å gjøre det på, for det alle kan få 5 poeng der. Så den her er litt mer interessant. Da har du i hvert fall litt mer interaksjon i spillet. For utenom det så har du da sånne bonuskort her som du kan score på i slutten av spillet, som er hemmelige. Kun du vet hva det er. Du kan skaffe flere av de i løpet av spillet også, ved hjelp av kort som tillater det. Så det er ikke helt sikkert at du har vunnet spillet, selv om du teller mest poeng på brettet ditt. Reglene er veldig enkle å komme inn i, det fortalte jeg i videoen. Men det er samtidig veldig enkelt å glemme noen regler. For eksempel så er det noen ikoner som trenger å forklares, sånn som stjerner. Eller hva betyr kortene som legges under her? Eller hva med mat som legges oppe kortene? Det er ingen som sier at du ikke kan bruke de til å spille kort eller noe. Og dette er informasjon som kunne stått på siden eller en annen form for handout. Jeg føler det er mye plass her som går til spillet. For eksempel så alle handlingene krever at du skal spille fra høyre og så til venstre et og et kort. Men så står det her, trekk fuglekort, og så aktiverer du alle, eller any brown powers, alle brune krefter i denne raden. Det står ikke fra høyre til venstre. Så når du forklarer reglene til spillerne, så sitter de og hører på, ja, ja, ja. Men det står jo her, så trenger jeg ikke å følge med på akkurat den biten. Og så er det sin tur, og så spiller ja, ok, jeg gjør den handlingen, og så den, og den, og den, og den. Hæ? Hva med maten her? Vil betale med den for ikke, hæ? Kan jeg ikke det heller? Det forandrer jo alt. Så det er mye sånn, kunne vært bedre rent grafisk. Men allikevel så er det mye som er riktig grafisk også, sånn som kostnaden på fuglene, og hvor de hører hjemme, og hva de kan gjøre, og hvilke kroner de har. Veldig fint gjennomført. Når alt kommer til alt, så er dette her et spill som er hypet opp til det ekstreme. Stonemaier Games, selskapet som har produsert det spillet her, de er kjent for å komme med gode kvalitetsspill som har et tema som virkelig er knyttet sammen med mekanismen. Denne gangen her har de bommet litt, synes jeg. Ja, du har flott fuglekort med et reservat hvor du kan sette inn fugler i skog og eng og vann. Men jeg føler ikke at det er det jeg gjør. Det jeg gjør, det er å sitte og se her, ok, dette ikonet her, det går der, og de har sånne ikoner, så det har sånne ikoner som ressurs. Jeg kan legge det der og få flere sånne ikoner og få flere poeng i form av egg, som bare er tokens. For meg så, jeg ser ikke på fuglene engang. Jeg kunne gjort det hvis jeg var fugleinteressert, og da vil jeg se at mesteparten av fuglene er i Nord- og Sør-Amerika, veldig lite i verden ellers, men de har sagt at det kommer flere utvidelser. Men med tanke på at dette er et spill hvor du skal konkurrere mot opp til 4 andre spillere, så synes jeg at interaksjonen her er meget liten. Du har riktig nok den matkassa her som har terninger i seg, men du har ikke kontroll over det som skjer der, og terningene går inn og igjen. Du har 3 kort fra midten her som du kan trekke fra, og det er det du vet. Ellers er det stort sett tilfeldig hva du får av kort på hånden, og du må bare gjøre det beste ut av situasjonen. Hvis du klarer å bygge den beste kombinasjonen her, og få det meste ut av det, så godt for deg, men det liksom, jeg føler aldri det er noe ordentlig interaksjon med de andre spillere. Derimot synes jeg at solo-utgaven, altså med automa, funker mye bedre enn med spillere, for det, siden det er så lite interaksjon i det spillet her, så synes jeg nesten det er gøyere å bare spille mot en sånn kortstokk, for da blir spillet mye kjappere, det er ingen nedetid for min del, ingen ventetid, og jeg får akkurat den samme følelsen av å spille dette her. Det er et sånn såkalt godt norsk multiplayer solitaire, altså flere spillere som spiller kabal mot hverandre. Og ja, men reglene er såpass enkle, grafikken er såpass enkel, eller vakker mener jeg, og intuitiv, altså ikonene matcher det du forventer, og det er lett å se en system og sammenheng mellom de tingene du skal gjøre. I begynnelsen så vet du hva du gjør, og etter hvert så vil det ting sånn, ah ja, sånn funker det, så kan jeg gjøre det for å få bedre og bedre. Og du er veldig begrenset med handlinger i løpet av hele spillet, så det slutter jo plutselig. Ja, hva med disse søte påskeeggene, det er jo kjempeflott. Så spillet tar seg utmerket på et bord og vil tiltrekke seg flere spillere.
Så jeg synes pillet er kjekt. Jeg gjør det. Det er ikke superbra, sånn som jeg hadde trodd det skulle være, utifra all den hypen som har vært, og utifra hvilke selskap som kommer fra det. Men det er tydelig at de har hatt mye kjærlighet til pillet. Det er det, for alt er så superprodusert. Men det er liksom... Ja, jeg kan godt spille det. Jeg kan det. Men jeg sliter med å se den her løp-og-kjøp-faktoren som veldig mange vil ha. Hvis det er for å spille alene, så kan jeg godt si løp og kjøp, for dette her er veldig gøy alene. Og da kan du bruke litt tid på å studere fuglene hvis du vil, eller bare se på fuglene uten å spille spillet. Så, ja, der har du det. Det er altså Wingspan fra Stormare Games. Det er en sånn 19 tommel opp for meg, og stor tommel opp hvis du er solospiller, med mulighet for å spille med andre også. Og det funker også for yngre gruppen også, så lenge de klarer å få med seg hva kortene gjør. Med litt hjelp for de voksne da, siden det er altså på engelsk. Så det er veldig tilgjengelig for de fleste spillerne. Yes, det var altså Wingspan fra Stormare Games. Tusen takk for at du så på. Sett gjerne pris på kommentarer eller på ønsker om spill som du har lyst til å høre anmeldelser i fremtiden. Og spre gjerne ordet. Det er sånn jeg blir for tilbakemeldinger, og det er sånn at flere folk kan se videoene. Og vite at det finnes norske anmeldere der ute, som det er veldig lite blest om. Vi er lite miljø, det er vi, men jeg håper virkelig du kan dele den her med vennekretsen og, ja, eller brettspillmiljøet ditt. Bare for å, jeg trenger litt hjelp av det til å få litt flere folk til å se på, og jeg setter veldig stor pris på tilbakemeldinger om det er positive eller negative. Jeg trenger det for å få motivasjon til å lage flere. Jeg har hatt en lang pause nå, fordi jeg har hatt familieforretning, det er jo en ting, men også at jeg har hatt veldig lite interaksjon fra dere og til meg. Så jeg håper det kommer til å endre seg. Du kan begynne med å klikke liker på videoen, og gjerne abonner, og trykk på den bjella, så får du beskjed neste gang det kommer en video. Det er en måte du kan hjelpe på, så tusen takk for det. Ok, tusen takk for denne gang, og husk å spille gøy, og ikke for alvorlig, ok? Ha det.